Velkommen til portalen. Navnet mitt er Stein Jonny Valstad, og jeg skal i dag snakke om prosessen fra målbilde til strategi. Det er en del av tre filmer. Så for dere som er interessert i å gå videre på det her, så kan dere også lete tak i film 2 og 3 om strategihus og strategi. Som barnevernleder så lever dere alle sammen i en tid med store endringer. Og nå særlig etter vi også har fått barnevernreformen, eller den såkalte oppvekstreformen som mange liker å kalle den, så ser vi enda tydeligere behov for jobbing med mål sammen med andre aktører. Både internt i egen kommune, men også på tvers av kommuner. For oss at som leder ikke skal gå seg helt bort, men lykkes med den type prosesser, så er det viktig å ha et begrepsapparat og ha et språk og noen modeller som hjelper til å holde oss på sporet og følge opp de gode prosessene. Sånn at dagens hovedtema det er knyttet til målbildet. Og jeg har tenkt å ta dere litt gjennom det med hvorfor vi skal bruke målbildet, hvorfor det er nyttig og viktig i ledelsen, hva som er et godt målbilde, og hvordan et godt målbilde gir grunnlag for god ledelse. Så skal vi også snakke om en modell som vi bruker, eller som jeg kaller et veikart da, i arbeidet, som heter foretaksmodell, som vi bruker til å forsterke arbeidet med målbildet. Og det skal da til slutt bli et godt grunnlag for å jobbe videre med strategi og endring i virksomheten. Dette er en veldig tradisjonell måte å fremstille ledelsesprosesser eller endringsprosesser på. Det er at den har en nå-situasjon, og så har den et mål i fremtid som den skal prøve å realisere. Og da er den nødt til å gjennomføre masse aktiviteter for å klare å lykkes i den prosessen. Dette er en type prosess som vi gjennom skillet mellom mål og målbilde gjør litt mer kompleks. For å si det med en gang, altså, hva er et mål og hva er et målbilde? Så tenker vi det at et mål det er en ambisjon om å lykkes med en endringsprosess. Det er det vi har som ambisjon å få til. Mens et målbilde det er en beskrivelse av situasjonen når målet er realisert. Det er egentlig det grunnlaget for det som jeg skal snakke om på hele denne filmen. Så hvorfor er det bruk av målbildet nyttig og viktig i ledelse? Jo, for det første så bidrar målbildet til at jeg flytter perspektivet fra input til og output til outcome. Det vil si for dere som er eksperter på Grow, fra G til W, eller hva jeg ønsker å gjøre til hvilken verdi, og det har for den jeg kommuniserer med, eller for sluttbruker. For å ta som eksempel det her innlegget mitt i dag, så kan jeg tenke at jeg kunne ha gått et mål om hva jeg skal snakke om, og så snakker jeg om det. Men det som det målbildet sier, det er at jeg må prøve å tenke hva dere skal ha igjen for dette her. Jeg må prøve å sette meg inn i den situasjonen som dere er i, og hva dere har behov for, og hva dere vil ha glede av å høre. Så ifra å være relativt egocentrisk i tenkningen på hva jeg synes er viktig, så prøver jeg å ta deres perspektiv som brukere av dette her. Det er på ett vis lett å si, men i mange sammenhenger så er det også ganske komplisert også for realisert det. Men det som skjer er at når jeg først har laget en beskrivelse av en fremtidssituasjon eller fremtidsbilde, så hjelper det meg veldig godt i å prioritere tidsbruken min. Og ikke minst så gjør det at jeg blir mer klar over hvem som er nøkkelinteressenter. Altså en nøkkelinteressent er andre som påvirker den endringsprosessen jeg skal inn i. Og dere ser vi igjen nå. Er ekstremt utfordrende å jobbe med tverrfaglig samarbeid, eller nettverksarbeid, eller på tvers av kommuner, fordi at plutselig er det så mange nøkkelinteressenter som har påvirkningsmulighet på mine mål. Men fremfor alt så gjør et tydelig målbilde meg også mer effektiv som leder. Så dette her har jeg for så vidt vært litt inn på, men hva er et godt målbilde? Jo, det er et oversikt, eller en kart som gir meg oversikt over hvem som er interessenter. Det gir meg også bilder på hva som er visjoner, mål og strategier. Og ikke minst så arbeider vi fram en visualisering av situasjonen når målet er realisert. Et målbilde kan forstås som et bilde eller en beskrivelse av all relevante målformuleringer knyttet til å løse de utfordringene som er identifisert. Målbildet kan for eksempel ha i seg en visjon, misjon og hovedmål for den endringen du ønsker å skape.
Det her viser bare det at målbildebegrepet brukes litt ulikt. Og her har jeg tatt en liten foil for å vise dere fra Oslo Universitetssykehus, der at den på en måte sier det at målbildet en samling av alle målekart. Altså det hovedbildet av alle de målene vi jobber med. Men det en veldig forskjellig måte å tenke på det i forhold til hva vi gjør. Så det også en mulighet for oss til å si det at det finnes ikke noen fasit på hvordan du definerer målbildet. Men vi har da, som jeg har prøvd å si innledningsvis, vår definisjon av det. Så det spørsmålet om hvordan gir et godt målbilde grunnlag for god ledelse. Og det kanskje nesten det viktigste som jeg kan si om et godt målbilde, det at det fører til mobilisering av de ulike aktørene som vi trenger å koordinere innsatsen med for å lykkes. Og vi ser jo det at vi vet jo med oss selv at ulike mål har ulik energi i seg. Enkelte mål synes vi liksom veldig sånn driftsorientert, monoton og kjedelig, mens andre typer mål de gir oss energi og gir oss lyst til å stå på. Når jeg leder, så det mitt ansvar å tenke mobilisering. Jeg må på en måte, punkt 1, vite hvem jeg skal mobilisere, men jeg må også ha repertoar for å mobilisere. Denne modellen her, den har vi da kalt sten i skoen-modellen. Og den viser for oss to viktige dimensjoner ved alt endringsarbeid. For det første, så det hva det som driver endringen? Og da det to hovedpunkter som driver en endring. Det ene at jeg har en stein i skoen, altså det har et problem som jeg plages med og får lyst til å gjøre noen ting med. Det andre at jeg har et målbilde, jeg har en idé om hvordan fremtiden skal se ut, som jeg får lyst til å realisere. Og vi bruker jo begrepene burning platform om stein i skoen, og burning ambition om det vi målbildet. Og det vi tror veldig på når vi regisserer og leder endringsprosesser, det at det her burning ambition som samler folk og som driver folk sammen mot målbildet. Hvis vi må begrunne ting med dagens problem, så det ofte noen som har ansvaret for de problemene. Og de som har ansvar for dagens situasjon eller sånn som det, de vil på en måte bli dårlige medarbeidere i jobbingen fremover mot å jobbe med endring. Så hvordan vi som ledere klarer å jobbe med et målbilde, altså en burning ambition, det ser vi veldig nyttig. Og vi ser det særlig når vi jobber med store enheter og med masse aktører, at det også klarer å samles rundt omkring et målbilde, og på en måte sammen klarer også å bygge energi inn i jobbingen med det, det veldig viktig. Det å starte med en endringsprosess uten at du har kraft i målbildet, det veldig ofte dødfødt. Den andre dimensjonen som vi ser her, det jo om hvorvidt folk skal være aktører i denne prosessen, altså deltakere har et eierforhold til prosessen, eller om de skal oppleves å være brikka, sitte i baksetet, ikke vet hva som foregår, og sånn sett bli veldig passiv. Vi ønsker jo veldig godt at folk skal være aktører, og det jo på ulike nivå og på ulike måter. Men som leder, som jeg tenker ut det, når jeg har et overblikk over hvem som viktige aktører i denne prosessen for at jeg skal lykkes med denne saken, så må jeg tenke ut hvem da de aktørene som jeg må koble på i prosessen. Dette kan jo gjøres da på mange måter som vi ikke skal gå inn på her nå. Hvis vi ser på dette krysset, så ser vi at hvis vi lykkes som ledere og gjør folk til aktører og samtidig få et fokus på målbildet, så blir folk innovatører. Da det utrolig hva mye problem eller utfordringer som løser seg underveis når de jobber sammen. Og vi ønsker jo at både medarbeidere i barnevernet, men også for de samarbeidende instansene i kommunen, helsestasjon, PPT, men også utenfor i andre kommuner når vi driver nettverksarbeid, skal bli innovatører. Og da må jeg tenke på meg selv, hvilke hjelpemidler har jeg da som leder for dette her? Og hver gang vi begynner å tenke på det, så kan vi velge mellom at skal vi finne tak i alle problemene vi har i dag, og begrunne endringer med det, eller skal vi prøve å lage et målbilde sammen om hva vi skal få til sammen? Og igjen, så gir det mer energi og mer koordinert innsats hvis vi klarer å koble det til målbildet. Hvis folk passiv og brikka, og at det et målbilde vi skal jobbe med, men det bare en liten gruppe som har diskutert det målbildet og har det klart for seg,
så blir vi observatører. Vi sitter, vi blir satt på sidelinja, vi vet ikke helt hva som foregår, vi skjønner hva vi skal, men vi får ikke del I den prosessen som skaper energi hos oss og hos de vi jobber sammen med. Det enkelte ganger så det sånn at vi kan være aktører og føle at vi motivert, vi ønsker å gjøre noe, vi ønsker å være med å realisere oppvekstreformen. Men samtidig så det sånn at jeg ser ikke målbildet, jeg ser bare problemene. Det som skjer da ofte med ledere, det at de blir reparatører. Altså de nødt til å dra rundt og så dempe konflikter mellom folk, de nødt til å bruke tid på å få gjentatt ting som tidligere. Sånn at de også kom som leder også I reparatørfasen, eller skap medarbeidere som I reparatørkrysset her, det fungerer energitappende. Den mest krevende situasjonen når vi leder endringsprosesser, det hvis at ikke aktørene ser et fremtidsbilde eller et målbilde som de begeistres eller motiveres av, bare ser ting som problematisk, og ikke tillegg eller opplever at de deltakere I prosessen. Da kan de I verste fall bli sabotører. Det betyr at de konsentrerer seg om sine delmål, de konsentrerer seg om å snakke om hvor bra det var tidligere, de konsentrerer seg om omkamper på allting, og du får en masse energilekkasje I systemet. Så alle sammen skjønner jo på et vis at hvis vi skal regissere endringsprosesser, så blir det her med også jobb med målbildet viktig. Og det noe iboende bra med det her målbildetenkningen, og det at den jobber mer med bilder. Også fordi at mentale bilder det påvirker oss mer enn ord og begreper. Det jo ikke uten tvil at vi etter hvert også omgir oss stadig mer av bilder, ikoner og så videre, fordi at det kommuniserer på en annen måte. Men målbildet hjelper oss til å desentrere. Vi ser verden fra interessentens perspektiv. Det at nå lager jeg meg et målbilde. Jeg har laget meg det målet om at når jeg ferdig med oppvekstreformen her I vår kommune, så skal PP-tjenesten tenke sånn på ting, og skal barnevernet tenke sånn, og så videre. Så vi tar inn de ulike aktørene og ser dem gjennom det her målbildet, om det tilfredsstiller alle sine behov, om det begeistrer alle sammen, om det gjør at alle får et eierforhold til prosessen. Og så det sånn som jeg sa innvendigvis, målbildet det hjelper oss til å stille spørsmål hvordan verdi den innsatsen vår har, altså hvordan realisering av målbildet har for de andre. Og det hjelper oss til å prioritere og koordinere innsats, og samtidig så hjelper det oss også til å påpeke målindikatorer. Hvis at jeg hadde et målbilde om at du som leder I dag skulle sitte igjen etter det her innlegget mitt med en forståelse av at målbildet var viktig, målbildetenkningen var viktig I din ledelse, så kunne jeg ha laget indikatorer som sier at ja, neste gang du møter medarbeiderne dine, så vil du begynne å diskutere målbildet for eksempel. Og dere vil begynne å diskutere det I forhold til de ulike temaene dere jobber med. Det ville være hvis at jeg kunne observere det, så ville det være en indikator på at jeg har lyktes med mitt målbilde I dag. Men det ut der, det hos de andre, at vi på en måte ser hva som må realiseres for at vi skal lykkes med målbildet. Så har vi da en modell og et veikart som hjelper oss, og som også målbildetenkningen viktig innenfor. Det kaller vi foretaksmodellen. Og den ganske kompleks. Den består av fire systemer, eller subsystemer. Det et system som dreier seg om ledelse. Det et system som dreier seg med struktur, eller omforming av bidrag til belønning, altså det ressursene omsettes I mål. Det vi kaller transformasjonssystemet. Og så har vi det vi kaller for adferdssystemet, altså det folk her som påvirkes. Og når vi jobber med endring, så må vi jobbe med alle de systemene. Det siste systemet her, det kaller vi koalisjonssystemet. Koalisjonssystemet, det det som den øverste, litt som den klumpen der. Og det en samling av de nøkkelinteressentene, altså de som aktuelle og som vil noen ting her. Hvis det her målbildet her går på et laget godt barnevern, som det står i midten av modellen, så spørsmålet, ja, hva må gjøres da med ledelsessystemet? Hvis vi skal få et bedre barnevern. Hva må gjøres med organisasjonsstrukturene, arbeidsprosessene for å få et bedre barnevern? Og hva må gjøres med folk og kunnskapen til folk for at vi skal få et bedre barnevern?
Det ting som vi da kan systematisk jobbe med alle elementene i utviklingsprosessen. Men i forhold til dagens jobbing og tenkning om målbildet, så det sånn at når vi lager oss et sånt mål, et bedre barnevern, så må vi gå ut ifra at de ulike interessentene i koalisjonen her, de tenker at hva som et godt barnevern, det faktisk veldig forskjellige ting. Og det utrolig hva vi kan snakke om med de samme begrepene og legge veldig forskjellige ting i dem. Men hvis vi gjennom en sånn endringsprosess og jobbing med målbildet får folk til å visualisere og konkretisere effekten av innsatsen, altså hvis vi har fått et godt mål, barnevern, hva er det vi ser da? Så blir folk og interessentene mer tydelige på hva de er enige om og hva de er uenige om. Så det hjelper oss til å bli tydelige før vi begynner å endre på ting, og se at de viktigste nøkkelinteressentene faktisk tenker det samme bildet, har det samme målbildet. Og gjennom det som jeg sa tidligere, fordi at målbildet konkret, så det lett å se om vi enige eller uenige. Sånn at det i denne sammenhengen så hjelper målbildetenkningen vår så til å få involvert nøkkelinteressentene, sånn at vi samlet får et felles forståelse av hva som skal være målbildet. Det jo ikke enkelt å få det, fordi at folk har jo litt ulike behov og har litt ulike ønsker om hva som skal være der. Men da det jo bedre å ta de diskusjonene innledningsvis i en sånn prosess enn etter hvert når vi godt i gang. Så det med å bruke målbildetenkningen i endringsprosessen, det hjelper oss til å bli mer proaktiv. Det hjelper oss til å få lagt en plan der vi sikret mer oppslutning om arbeid fremover. Så denne tenkningen med bruk av foretaksmodellen og en mye mer nyansert og trening i forhold til målbildet, det hjelper oss på veien til å begynne å jobbe mer aktivt og konkret med strategi. Det skal vi komme tilbake til i en senere film. Takk for meg.